For oss i If så er det jo først og fremst å hjelpe våre kunder når de har havnet i en krevende situasjon. Og derfor engasjerer vi oss i det viktige arbeidet med klimatilpasning. For oss i If så er det jo først og fremst å hjelpe våre kunder når de har havnet i en krevende situasjon. Og derfor engasjerer vi oss i det viktige arbeidet med klimatilpasning. Samarbeid kommuner imellom har vist seg å gi veldig gode resultater. Ikke minst så lar kommunene seg inspirere av hverandre til å utvikle sitt eget arbeid i egen kommune.